toget til Stockholm. En nordmann satt på toget til Stockholm. Han løste kryssord, drakk kaffe og koste seg. Plutselig gjorde toget et voldsomt bykt, etterfulgt av humping og risting. Mannen havnet på gulvet med et brak og ble slengt rundt i vogna. Så roet det seg, og toget gikk som normalt. Mannen kravlet seg opp i setet i det en konduktør kom nedover midtgangen. Unnskyld meg, men hva i all verden var det den humpingen og ristingen? Er det varmesling på sporet? Neida, svarte konduktøren. Vi kjørte på en svenske. En svenske? Utbrøt passasjeren. Det kan da umulig riste sånn på grunn av en svenske. Jo da, bekreftet konduktøren. Du skjønner, vi måtte ut av sporet for å treffe ham. Om du liker å sitte og se at jeg piner meg gjennom noen dårlige vitser, så er det for så vidt egentlig bare å like og sånn. Og har du noen forslag til hva slags andre ting det går an å lese, så for all del, bare sleng inn en kommentar under. Ha en fortsatt strålende dag!